Kvamstad, hva i all verden for slags instrument er det du trakterer her? Det er jo to små hjemmedatamaskiner som er koblet sammen, da, sånn at jeg kan bruke det som et trekspill. Så har vi to fjernsynsskjermer her også. Hva kjenner de til? Ja, hver datamaskin er koblet sammen med en TV-skjerm, der jeg får ut lyden og et bilde på skjermen. Så det skrivemaskintastaturet her er nærmest å sammenligne med knottene på et trekspill? Ja, i alle fall til en viss grad. I hvert fall på diskantsiden så ligner jeg delvis da. Hvordan fant du på det her og lagde trekspill av datamaskiner? Jeg jobber i et datafirma, og da var det naturlig å snu et sånt tastatur da, på høykant, fordi også spiller jeg trekspill. Og da var det litt artig å prøve å skrive et program da, sånn at de lager lyd på samme tastene som et trekspill. Så slipper du å dra av belgen? Det gjør altså. The home computer from Texas Instruments. This is the one.